Og treff fra Tuva Andersen. 48-55. Tre Bennett. Og skårer. Anders Kantenes, trepoengsskudd. Bommer. Ja, nydelig. Der ble det en stil på Tele Bennett, og den går opp i NME. Ja, det gjør den, og øker. Tele Bennett igjen, og hun skårer. Det er Siri Granheim. Bommer. Tele Bennett. Fikk retur. Fikk retur igjen. Og scoring på Tele Bennett, og samtidig Tele Bennett prøver seg på en treer, og treffer. Og Tele Bennett, scoring igjen. 5 minutter og 40 sekunder igjen av første periode. Det var scoring. Tele Bennett skyter, trepoengsskudd og treffer. Amalie Skam idrettshall mellom Bergen Elite og Asker Aliens. Trepoengsskudd fra Reynolds, nei unnskyld, Tele Bennett. Trepoengsskudd, og den gikk rett i. Og hun bommer sjelden, og hun er 1,5 minutter igjen av tredje periode. Tele Bennett, trepoengsskudd, og treffer igjen.